Ja, pris Gud, det tror vi på. Det kan vi si om en ting. Gud er på tronen ennå. Det har vi jo merket noe til, har vi ikke det? Vi skal lese noe i kveld. Det er noe sammen fra 5. Mosebok, kapittel 32. Men da vi først får lov til å takke for forgavelsen vi samlet inn, og som går til virksomheten som jeg driver i det kallet som Gud har gitt meg. Og jeg er glad for at bare for noen dager siden fikk jeg av de gavene som kommer inn i møter sånn som dette her, sende ut 60 000 kroner til Afrika til nødvendige ting som ved siden av det vanlige budsjettet som vi sender ut i permisjonskontoret. Så takk skal dere ha som er med og støtter denne virksomheten. Det som Steinar leste om å tilgi sin bror, tilgi hverandre, det sier Jesus i forbindelse i en større sammenheng. Han går videre, så sier han at det har med å samle seg lønn i himmelen. Han leser videre, så også. Det har med det å samle seg lønn i himmelen. Hvis ikke du tilgir, så kommer du til å komme fremfor en Gud som ikke tilgir deg. Men du samler deg lønn, tilgivelseslønn, i det himmelske, ved at du tilgir deg bror. Så kan du utenfor, så sier han, når du faster, så skal du faste slik at Gud har behag i deg. Det er ikke slik som disse hyklene, som gjør seg helt skjær og grimasser for å vite hvor sulten de er, og hvor lenge de har fastet. Han sier, når du faster, så salve deg, ta på skikkelig etterbøringsvann, parfyme, hva du måtte ta, salve deg, sier han, og ikke overhovedet gi noe skinn av at du faster. Og hvis du gjør det, sier han, faster for Gud og ikke for mennesker, så får du lønn i himmelen. Får du lønn i himmelen. Og sånn er det at han sier, samle ikke skatter på jorda, hvor møll og rust der og hvor tjuvbryter inn og stjeler, men samle skatter i himmelen. Han taler om å samle lønn og samle skatter i himmelen med det som vi gjør her. Og så sier han, ingen kan tjene to herrer. Han vil elske den ene og hate den andre. Derfor kan ingen tjene Gud og mammon, Gud og pengene. Ja, betyr det at du, hvis du har med Gud å gjøre, kanskje har noe med penger å gjøre? Og hvis du har med penger å gjøre, kanskje har noe med Gud å gjøre? Det er ikke det han sier. Han sier ingen kan tjene to herrer. Du kan ikke ha to herrer, Gud og mammon. Enten må Gud være herre over mammon, eller så blir mammon herre over Guden. Så du kan tjene begge, men ikke som herre. Og jeg er glad for at dere er med i dette arbeidet, og tjener Gud med det som Gud har gitt dere. Takk og lovvis. Nå skal vi lese ifra den 5. Mosebok, og ifra det 32. kapitlet. Da er jeg litt på forskudd av det som jeg holder på med i disse bibeltiden, som jeg har vært tirsdag. Og jeg taler fra 5. Mosebok, jeg er velkommen. Og skal inn i kapittel 30 nå til tirsdag, og så er vi snart ved vei sende i denne boka. Men la meg allikevel ta da litt forskudd på det 32. kapittelet, og vi skal lese i det 45. verset. Eller da 44. Så kom da Moses og fremsa hele denne sang for folket. Han og Hosea Nuns sønn, eller Josva Nuns sønn. Og da Moses var ferdig med å tale alle disse ord til hele Israel, sa han til dem, akt på alle de ord som jeg i dag gjør til et vittne mot dere, og byd deres barn å ta vare på dem, så de holder alle ordene i denne lov. Så kommer det ord som jeg spesielt tenker på, 47. verset. For det er ikke noe tomt ord for dere, men det er deres liv. Og ved dette ord skal dere leve lenge i det landet nå drar over Jordan og skal ta i eie. Amen. Det er det som han sier her. Nå har han altså holdt en tale, Moses. Det er det siste tale Moses holder. Og det er ikke noe hvilket som helst tale. Det er en av de lange talene, og det er talt av en av de største gudsmenn som har vandret rundt omkring på denne søvete jord, som vi er nå de siste som vandrer på. Og han holder denne talen, og han begynner med å si, lytt dere himler, og jeg vil tale. Han henvender seg til Jehova selv, som sitter på sin trone i det himmelske, og herlighetstronen som flere av profetene så, dette sinnet av herlighet som Gud bodde i på sin trone. Og han henvender seg til englenes mange millioner, hundre av millioner av engler, som er der oppe i himmelens herskare. Han sier, nå kan dere lytte og være til stede i møte her. Det som jeg taler, det er en tale som holder, ikke bare innenfor
mennesker, men det holder innenfor himmelen. Og det er det som jeg ønsker også når jeg taler Guds ord, og i 60 år forkynt Guds ord, er det at jeg kan tale noe som Bibelen sier, la min munns ord behage deg, Gud. Så her er det at han taler om den gamle kjempen på 120 år. Han er over 40 år gamle, eldre enn meg, når det er den talen. Og så er det at vi leser at hans øyne var ikke sløvet, og hans kraft var ikke veket bort. Like sprek som før står han her, 120 år gammel, og taler. Og det merkes av de som lytter til, at det ikke er, dette er en gammel, senil, dement olding, men dette er en mann som er ved sine fulle menneskelige og fulle åndelige fem og vel så litt. Så her er det at han taler, og så leser vi at Josva, han brakte budskapet videre. Han brakte budskapet videre. Så han, Moses, talte, og Josva, han forkynte det videre. For det står jo 44 verset, så kom det Moses og fremsa hele denne sangen for folket. Han og Josva, Nuns sønn. Det er godt at det er noen som overtar, og som har tro for å videreføre det Guds ord som de gamle hadde, og som de gamle fikk. At det ikke står frem en Josva, som nå skal endre på alt som gamle predikanten har sagt. Men det som du kan si, at Moses avslutta sin tjeneste med, for samme dagen som han holdt denne talen, så døde han. Det som Moses avslutta sin tjeneste med, det samme budskapet begynte Josva sin tjeneste med. Det var slik at menigheten, de fikk en ny ledelse, men Herren endret seg ikke, og budskapet endret seg ikke. Det er det som vi er så vant til og sørgfull over å se i dag, at budskapet de endres, og de gamle stier forlates, og de gamle sannheter, de erstattes av nymotens saker og ting, som ikke eier et så sier Herren. Dette, så sier han at det ikke bare du, Josva, som skal bringe dette videre, men det skal dere byde, innprente det i deres barn. Så det skal gå fra slekt til slekt, fra generasjon til generasjon, skal dette frelsens budskap nå ute til de mange. Og det er slik at vi ønsker også i vår menighetssammenheng, at barn og de unge blant oss, de skal få del i det samme. Vi lager ikke egne ungdomsbudskap, ungdomsopptredene, så det skal passe å falle i smak hos ungdommen, fordi de er unge. Men de skal lære seg å sette pris på det som Jeremia sier, de unge og de gamle, de skal fryde seg sammen, og ellers unge jomfruer skal glede seg i dans. Det er en glede, den gleden opplevde jeg helt fra mine første år. Det var gleden ved å dele samfunnet og velsignelsen med de gamle. Da Jesus sto frem første gang, så sier han før han sto frem i profetet, se, jeg sender mitt bud for mitt åsyn. Han sier der dette og profeterer før Jesus kom første gang i Lukas 1,17, så taler altså Zakarias, den gamle presten, han taler om denne gutten som når Johannes ble kommet, så sier han, han skal gå. Han skal gå i forveien for ham, for Jesus, i Elias åndekraft, og han skal vende fedrenes hjerte til barn og ulydige til rettferdighet sinnlag for å berede Herren et velsikker folk. Så når Jesus kom første gang, så var det en profetrøst, et budskap fra himmelen, som la grunnvollen for Jesu forkynnelse, og som berette for Herren et velsikket folk. Han sier det i Esaias 40, at jeg skal gå foran ham. Han sier at jeg er en røst av en som roper i ørkenen, rydd Herren seg, gjør han sier igjen. Det var Røveren Johannes. Og like innenfor Jesu andre komme, så leser vi Malakias 4, og vers 5 og 6. Se, jeg sender dere Elias profeten, før Herrens dag kommer den store og forferdelige, og han skal vende fedrenes hjerte til barna, og barnas hjerte til deres fedre. Det er en tjeneste som var før Jesus kom første gang, og før Jesus kommer andre gang, så er det en profetisk tjeneste som vender barna og fedrene til hverandre, ikke mot hverandre, men smelter dem sammen i det samme åndsfylte budskapet, og det tror vi på. Det var det også Peter sa på pinselaget, så sier han at det som jeg preker her på pinselaget, pinsebudskapet, sa han, det gjelder dere og deres barn.
og de som er langt borte, ja. Så mange som Herren deres Gud kaller til. Det ble ikke noen forandring på, men så mange som er langt borte geografisk og langt borte i tid. Sånn som vi som er her i Grimstad i dag. Vi er langt borte, men vi har det samme budskapet. Ja. Selv om Moses sier her, det er ikke likegyldige, tomme, innholdsløse fraser og floskler som jeg tar. Men det er et budskap som dreier seg om liv eller død. Han sier det er et budskap med liv for den som tar imot det. Liv for den enkelte, men også liv for menigheten. Derfor ønsker vi som enkeltpersoner her i kveld, og vi ønsker som menighet å ta imot det budskapet som Herren sender. For det som Moses sier her, han sier, det er ord, det er deres liv. Ved dette ord skal dere leve, sier han. Ved dette ord skal dere leve. Så dette er et ord med store konsekvenser som dreier seg om liv eller død, åndelig sett. Så det er med disse ordene, som du ser i vers 48, du som følger med i Bibelen, at samme dag talte Herren til Moses og sa, gå opp i Abirimfjellet her, på Nebofjellet i Moabs land, midt imot Jeriko, og se utover Kanaans land som jeg gir Israels barn til eiendom, og der på fjellet som du går opp, der skal du dø og samles til dine fedre. Så han sier, nå skal du gå på fjellet, din tjeneste er ferdig, du har levert et budskap som du med verdighet kan avslutte ditt liv med. Ja. Ikke slik at du går ut av livet med skam og nederlag og har stått her på sannheten, men når du forlater livet, Moses, så går fremodig døden i møte. Du har gitt et budskap som har satt alvoret frem med liv og med død. Ja. Du vet at 40 år tidligere i 2. Mosebok 15, så sang Moses og leder selve mannskoret eller menighetskoret på 2-3 millioner mennesker. Når de var kommet over på Dødehavets, på Rødehavets bredd, så sang de der etter og kommet ut av Egypten og døpte Moses, døpte Kristus, som var Moses bildet på, døpt til ham i skyen og i havet. Da sang Moses i åndens salvelse 19 vers i en sang som han dikta på stedet, inspirert av Gud. Så kom 19 vers rennende ut av ham under åndens åpenbarelse og salvelse, også med profetiske budskap. Før Miriam, hans eldre søster, overtok og brakte møte videre med sang og med dans og med tamburinspilling, som den gamle profetinnen, søster til Moses, hadde. Nå er det at i dette verset og i denne kapitlet som jeg leser nå avslutter Moses like oss i livet med å synge 43 vers. På stående fot, det er ingen sangbok, det er ikke noen evangelieton og sildren, ingen noen maranatasang, ingenting sånn. Han bare synger det rett ut fra noe som kommer og veller frem i hans hjerte. Ja, ja. Som Jesus, at det er hans liv som tror på meg, skal det som skriftene hans veller strøm. Så her synger han i profetisk begeistring, Og jeg har vært i sånne møter i Afrika, spesielt for noen år siden, da ikke noe av det moderne var kommet heller der, så husker jeg at i møter med massevis av mennesker, så kunne det plutselig, mens jeg sto og preka, eller mens vi holdt på der med ettermøte, så kunne det komme svingende en søster fra menigheten opp og dansa opp og ned gjennom midtgangen, og så sang hun, og i denne sangen, og folk var med og nynna med, og gjentok visse strofer. I den sangen så hørte jeg Torkel Terkelsen, jeg hørte ifra Norge, og så videre, og hun sang, og hun velsignet med sang, og om den falt og møte, det går an å ha sånn, tale til hverandre, med salmer og sanger og åndelige viser. Og her er det altså at han i 43 verser beskriver, det første sangen han sang, det var om utfrielse fra Egypten, hvor han skriver om farao, at hest og rytter styrta de i havet, og talte om den mektige frelse gjennom blodet, og de blodbestengte dørene. Her er det i 43 verser at han taler i detaljer om vandringen til Kanaan, om deres lydighet og ulydighet. Her han sier, for Herren fant ham i et øde land. Han fant ham, Herren fant sitt folk. Visste hvor det var, men han fant det i et øde land. Og der i Midians ørken, der fant han Moses, som alle trodde han er gone forever. Der finner han Moses, og taler til ham ut fra en brennende tårnebuske, og presenterer seg, og
Moses sier, jeg kan ikke bare komme til menigheten og si, og finne på et eller annet, finne på et navn på Gud. Jeg kan ikke si at treenigheten har sendt meg. Det var ikke noe sånn på den tiden, helt at det. Men han sier, Gud, hva skal jeg kalle det? Og så sier Herren, du skal gå til mitt folk og si at fedrenes Gud har sendt meg til dere, og han har sagt at mitt navn, det er jeg er. Halleluja. Så kommer Moses, han kunne ikke gå over hodet og bringe noe budskap før han visste om navnet. Og jeg skulle ønske at alle de predikantene i dette munkelandet av religiøsitet som vi lever i, at disse predikantene, at de sluttet å preke før de visste hvilket navn det er som det dreier seg om. Det er kun ett navn som er gitt til frelse. Ett navn er gitt til dåp. Ett navn er hemmeligheten til dåpen. Ett navn er grunnlaget for menighetens dannelse. Jesus sier, jeg, Jesus, jeg vil bygge min menighet. Det er ingen treenighet som har bygget noen menighet. Det er avleggere fra Rom. Men vi er glad for at vi står på dette med navnet som vi er så veldig takknemlige for. Herren åpenbart oss. Jeg har sendt meg, så sier han, du kan hilse menigheten der i Israel. Når du kommer ned der i Gosen og der hvor de bor i Egypten, så kan du hilse menigheten og si at jeg heter Jeg er, og det er mitt navn til evig tid. Amen. Jeg er uforanderlig den samme. Jeg blir aldri noe mer enn jeg. Jeg blir aldri vi. Jeg blir aldri to. Jeg blir aldri tre. Jeg blir alltid jeg, og det er til evig tid. Halleluja. Er du glad for at du kjenner den ene jeg i Bibelen? Det tror jeg vi er priset Herren. Så er det som jeg sa, at han synger rett deg mot himmelen, og taler rett deg mot himmelen. Er ikke det fantastisk? Han retter sin røst, han sang jo disse noen 40 verser, og så taler han og synger, der står han frem, sa den sang, men han deklamerte en sang, og så sier han at nytt er i himmelen. Og så er spørsmålet som jeg sier igjen, kan vi presentere vårt budskap for himmelen? Jeg tror vi kan det i vår menighet. Vi kan si nytt er i himmelen, og jeg vil tale. Men kan vi presentere vår sang for himmelen? I en tid kan all religiøs sang si, nå må dere himle og lytte på disse religiøse, hva skal du si, slagene våre. Nå må dere lytte til disse døgnvisene som vi har diktet. Nå må dere lytte til disse repeterende, oversatte korene fra Amerika. Nå må dere lytte til dette her skramle og ramle. Jeg tror ikke vi kan si det. Men jeg er glad for vi i vår menighet har sanger som er født i ånden, og ikke bare at de er født i ånden, men de synges i ånden, og de fremføres så himmelen kan lytte for denne sangen som Moses synger. Det sier han, det er ikke tomme ord. Det er ikke tomme ord, men det er ord som gir liv. Og vi trenger sanger, og vi trenger forkynnelse som er full av det som Moses her skriver. Han beskriver disse sanger navnet. Han beskriver læren om en Gud. Han beskriver utvelgelse i noen av versene sine. Han beskriver alt det som vi er så glad i. Han beskriver grenseskjell, at Gud satte grenseskjell mellom sin menighet og de andre folkene på jorden. Det beskriver han. Han taler om Guds bevarende makt. Han sier han bar oss og bevarte oss på sine slagfjær i en ørken. Han taler om Guds suverene makt og synger også om ulydighet og synger om konsekvensene av det. Så er det merkelig når du da ser her i vers 25 at den mann altså som var tung i munn og tung i menighet, han kunne ikke preke, og han sa til Gud at du har valgt en feil mann til å preke de som ønsker å preke for faraoen. Nå er det at han taler i profetiske begeistring og salvelse og henrykkelse. Og han avslutter med at det som jeg taler, det er ikke tomme ord, men det er ord med dyp mening. Så det må du lytte til. Det er ord som gir liv til den som tar imot det. Han sier det kan være likegyldig for andre mennesker hva jeg synger og hva jeg mener og hva jeg lærer. Men for dere, sier han, dere som er utvalgte, er det ikke tomme ord. Og vi vet at Bibelen, den er likegyldig for de fleste, men for oss som er utvalgte av Gud, så er vi utvalgte av ordet til å være ordets folke, og til å være navnets folke, og der er inget ord i Bibelen som er tomme og likegyldig. Priset være Herrene. Det er mange da, det synes det er som at Guds ord er blitt mer og mer tomt og mer parkert og ble benyttet mindre og mindre. Det er mer og mer verdiløst og intetsigende rundt omkring for de aller fleste. Og filosofi og ateisme har jo overtatt i denne verden. Og ikke bare det, men skakkjørt teologi som ikke stemmer med Bibelen har overtatt på mange talestoler. Og ikke bare det, men det tragiske som jeg har vært inne på mange ganger i senere tiden, det er at nådegaver har skjøvet Guds ord ut ifra menigheten. Nådegaver, profetiske ord som ikke stemmer overhovedet med noe som helst, tunger og tydning som ikke henger på sparegrepet, det har overtatt på Guds ord.
og predikantene går på talerstolen uten Guds ord, og uten å sitere Guds ord, og hadde nær sagt det, kanskje også uten å kjenne Guds ord. Ja, visst. Men her er det, for det er mange som vil si, som Asaf sier i salme 73, i det andre verset, sier han, men jeg, sier han, på lite nær hadde mine trinn glidt ut. Han sier, for jeg harmedes over de ugudelige, jeg så at de gikk den der. Jeg så at de som ikke brydde seg om ordet, ikke brydde seg om Gud, det var de som hadde de beste møtene og fikk inn de feiteste kollektene. Det gikk de ugudelige ved. Så derfor sier han at på lite nær så hadde jeg gitt opp det som jeg trodde på. Mine trinn hadde glidt ut. Så sier han disse menneskene, de løfter sin munn opp mot himmelen, og deres tunge farer frem på jorden. Så sier han videre i vers 10 og 11, derfor får de folk til å vende seg om til dem, og de høster stor lykke i overflod. Og de sier, hvorledes skulle Gud vite noe? Er det vel kunnskap hos den høyeste? Han sier, dette er det hva folk sa. Men da, sier han, da fikk jeg en tilskyndelse fra Herren, og han inviterte meg inn i sin helligdom. Og da ga jeg akt på utgangen til dem som talte imot Gud. Jeg ga akt på utgangen, og han sier at jeg ga akt på utgangen av det, og ga akt på deres endelikt. Så er det han sier i vers 23 og 24, men jeg ble alltid hos deg, du har grepet min høyre hånd, du leder meg ved ditt råd, og deretter opptar du meg i herlighet. Ja. Alle mennesker som bryter Guds ord får et endelikt. Han sa, de som protesterte mot Gud og hans ord, og som så ut til å lønne seg for dem, de hadde mer suksess enn de som holdt seg til ordet. Han sa at det så sånn ut midlertidig. Men når jeg fikk av Gud se endeliktet, og den enden blir der innenfor Kristi domstol. Det er innenfor den store avgjørelsesøyeblikket, hvor Gud skal ta opp bøkene sine, så sier han at de får et endelikt, selv om alt ser fint ut her. Og da når Asaf så det, endeliktet, så sa han, Gud, jeg blir alltid hos deg. Jeg kommer alltid til å bli i ordet. Jeg kommer aldri til å forlate ordet. Gud, jeg blir alltid hos deg. Du har grepet meg. Ja. Ordet ditt har grepet meg. Halleluja. Vi opplever som endetidens Philadelphia-kristne, vi som sitter her i vår navnesmenighet, pris til Herren, vi opplever det at Jesus sier, du har tatt vare på mitt ord. Du har tatt vare på mitt ord. Og hva sier han? Du har ikke fornektet mitt navn. Og de to tingene henger som hånd i hanske. De som tar vare på ordet, har også åpenbarens over navn. Han sier, du har tatt vare på mitt ord, og ikke fornektet mitt navn. Hvis du ikke tar vare på ordet, så faller det så snublende nær, og ikke forstår et fnatt av hva som dreier seg om navnet. Derfor så tror vi på navnet, vi er folk for hans navns skyld. Du vet, i tusener forlot Jesus, så sier Peter, da han sier, vil også dere gå ut, hvem skulle vi gå til? Ja, hva er det som tiltrekker deg i disse møtene her, sier Jesus. Det er det at du har det evige livets ord. Hva er det evige livets ord? Det er utvelgelsens ord. Det er det evige livets ord. Det er ordet om den evige utvelgelse og trygghet. Jeg holder på å skrive en bok om det akkurat nå. Så kan du si at Moses sier at det er ikke tomme ord. Og jo visst, det meste av de religiøse tankeganger, doktorgrader i teologi, det er tomme ord. Det er tomme ord. Det som presten, teologen, babler der ved døbefonten, det som han prøver innbilde sine konfirmanter, det som han sier i hykleriske begravelser, at dette stakkars like var, fikk tre nedover vann i hodet en gang, så han er tatt hjem til himmelen. Gud tok han til seg. Det er tomme, intetsigende, løgnaktige ord. Det som sies når biskopen innvier, ordinerer prester og innsetter dem til tjeneste for Gud, det er tomme, intetsigende ord. De har overhovedet ikke noe kall og noe embete som minner om noe av det som Gud legger i et embete og et kall. Så det er tomme ord. Men Moses han sier her, det er ikke tomme ord. Ordene i treenigheten, ordene i den religiøse bekjennelse Augustana, og hva det nå med det er alt sammen, det er tomme ordet. Ordene som sies i nadve, ordene som sies når presten heller vann i hodet på babyen, det kunne like gjerne være magikernes ord.
Abakadabra. Eller hokus pokus filiokus, eller simsalabim. Og det er nettopp det der. Det er bare religiøse trylleformularer som ikke eier noen dekning i skriften. Det er rart at ikke flere reiser seg imot det. Men folket som sitter i disse kirkene, de merker nok hulheten og tomheten. Men dere er ord, bror og søster, som vi vet som sitter her i kveld. Og som du kan si amen til, for det er frelsen ord. Det er ord som kom til deg. Kom til meg, alle som strever tungt til bære. Kom til meg. Det er frelsen ord. Det er ord som bærer med seg Guds nåde. Men det er ord som har den makt at når han taler det inn i ditt hjerte, så frier de det. Den jager frykt og angst og uro ut av ditt liv. Den jager alle disse tankebygningene og festningsverkene som har leiret seg mellom ørene på deg. Den jager dem ute og skaper et rom, et tomrom som han fyller med sitt levende ord, pris og hendene. Ja. Hans ord, det er ord med kunnskap som fjerner uvitenhet. Hans ord, det er ord med sannhet som er en trussel imot alle vranglære. Derfor så tåler de fleste menigheter ikke Guds ord. For det ville så lett avsløre deres vranglære. Men vi er glad for at vi får lov til å forkynne Guds ord, og det er rensende, og det er helliggjørende, det vet vi alle vi som sitter her. Det er ord som ikke knuger ned, men det er ord som løfter. Det er løftens ord. Vi er glad for det. Derfor sier Moses at de ord som jeg har, det er ikke tomme ord. Men det er ord som blir lys, som forvandler natt til dag. Som forvandler mørket til sollysdag, pris til Herre. Det forvandler sorg til glede. Det er de ord som Moses sier seg, de ord som jeg har, det er ikke tomme ord. Halleluja. Det han sier hos Herren, han sendte sitt ord og helbredet dem. Og reddet dem fra deres graver. Ja vel, så tenker du, ja ok, han redder meg fra graven, så jeg slapp å dø i sykdom og elendighet. Så at jeg slapp å dø av kreft i år 2000, da jeg hadde dødelig kreft. Så han sette sitt ord helbredet, det er veldig glad for. Men ord har nok en videre betydning, at han har reddet deg fra sykdom og grav på den måten. Det er mange andre graver, mismodighetsgrav. Guds ord tar deg ut av det. Gjeldsgrav og elendighetsgrav og hva du måtte komme i, han frier deg fra det, pris til Herren. Ja, bekymringenes graver, så mange ligger fullstendig forseglet bak en svær stein. Av bekymring og tunge tanker og ting. Til de så har han sendte sitt ord og reddet dem fra deres graver. Ja, det er for sent for meg. Jeg er allerede halvrotnet inn i graven. Ja, da kan du bare trøste med Lazarus. Det var ikke for sent for han. Han sendte sitt ord og helbredet Lazarus da han var pilrotten, da han hadde trommehinder som var rotnet, og han ikke hørte eller hverken så noen ting. Da sendte han sitt ord og helbredet dem. Herre Jesus. Så folket, de merker når det er Jesus som taler. Det er ikke tomme ord. Og de ønsker å si her i kveld at hvis Jesus taler til deg, eller noen av de mange hundrevis av mennesker som lytter til dette og ser på dette møtet gjennom Facebook, så vet jeg en ting, at hans ord er ikke tomme ord, men det kan redde deg ifra den grav som du er i. Folket merker når Jesus talte at det er noe annet over hans. Han brukte bare det samme språket, hebraisk, aramesk. Det var ikke å si at han hadde noen fremmedord, at han kunne ramse opp ord fra latinske ordbøker som de aldri hadde hørt. Han prekte så de forstod det. Han var en daglig, vanlig, dagligdags mann. Han ferdes ikke i de lærde kretsene. Når han var der som 12-åring, så var han allerede så klok at han satte dem på plass med en gang. Men ellers i forkynnelsen så gikk han inn til 12-åringer og sjøger. Som knapt nok hadde nuggen i karakterboka på folkeskolen. Det gikk han inn til dem. Og så talte han Guds ord til dem. Han var tondre og syndre hos dem. Og de sa, når han taler, så er det så forskjellig fra de religiøse når de holder sine møter. Han taler med myndighet og ikke som de skriftlærde. Hans ord, sier han, det er ånd og det er liv. Pris til Herren. Ja. Hans ord var mer kraftfulle enn noen pillereseptor. Som legen han skrev. Hans ord var kraftigere enn psykolog og psykiater og leger og hva du kan si. Hans ord var kraftigere. Ja da, priser Herren. Hans ord var kraftigere enn sosionomenes, økonomenes og alle andre som skulle prøve å få det ut av Jens Grava. Hans ord var kraftigere.
Ja. Når han talte, så skjedde det, og når han bød, og så sto det der. Du kan bare tenke på sånn et ord som vi ofte hører her i vår menighet, for broder Bjørn, han passer på å minne oss på Jesaias 53, ikke sant? Og han sier han ble såret for overtredelse. Han ble såret for overtredelse, knust for våre misgjerninger, straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Ja. Det lille ordet, det står midt i Bibelen, Jesaias 53, det står jo der. Ja. Men bare de lille ordene der, med de få setningene og de få uttrykkene. Ja. Bare de lille ordene der, forstår du, de har reparert ødelagte hjerter. Ja. De har fått hjerteklaffer til å begynne å klappe og gå igjen. De har reparert lunger og nyrer og lever og milter. De har fjernet blodtrykk og, forstår du, for høyt blodtrykk helst da. De har forlatt, for å si det sånn, kanskje under her kveld. De har fjernet svulser på hjernen og svulser i leveren og svulser i leveren. De har fjernet sykdommer. Bare det ene lille ordet fra Jesaias 53 har fjernet all sykdommens jævelskap fra huet til beina. De har reparert hudsykdommer, og de har reparert alt mulig håravfall, for eksempel, for å si noe sånn. Slo meg når jeg så ut av forsamlingen. Sånn er det med Guds ord, at det er mektig, halleluja, kraftig. Det er skarpere enn noe tvegesvært, og vi er glad for vi har det. Ja. Halleluja, er du glad for det? Ja. Så, jeg har skapt fred. Inget annet kunne skapt, så kom Guds ord og skapte fred. Amen. Ingen andre kunne skape glede. Du prøvde å slå på alle programmene i TV-ene, men du var like sur. Og så kom Guds ord, men du fant med glede. Amen. Guds ord har fjernet tinnitus. Så når du hører hylet fra jernbanevognene inn på Nelauget, forstår du, så kan... Tinnitus er ødelagt, eller du forstyrres av øresus, så kan Jesaias 53 kurere ditt. Ja, ja. Så Jesaias kan si, det er ikke tomme ord som jeg skal ned til deg. Det er ikke noe som greper du av den tynne løse luft. Men det er ord som er liv for den som tar imot det. Det er liv for den som tar imot det. Ja da. Så taler Moses her om påsken. Og påsken, det var ikke noe tomt budskap. Nei. Da er det også han fant ham. Han sier om Israel, om sitt utvalgt folk. Han fant ham. Han tok han opp. Han bar ham. Han fant ham. Han tok han opp. Han bar ham. Ja. Det minner meg stygt, eller godt, om Lukas 15. Om det fortapte fåret, husker du det? Han fant ham. Han tok han opp. Han bar ham. Ja. Er ikke det dyre vårt? Kanskje var du i den situasjonen. Du hørte han til, du var en av hans utvalgte, men du hadde kommet litt på vivanken. Ja. Så opplevde du, han fant deg. Han bar, tok deg opp, og han bar deg. Inne for å få noen derfor, og så her i kveld, pris til Herre. Så han tappte for. Blodet på dørstolpene. Gud sa til Moses, du må forkynne i dette møtet. At han må ta et lam og slakte det, og så videre og så videre. I detalj beskrev han det. Og ørene på hele Israels menighet, 3 millioner mennesker, det stod ut som svære parabolantenner. Det stod rett ut. Vi må få med oss hver detalj. For dette er ikke tomme ord, men det er ord til frelse. Vi må få med oss hver detalj. Det lammet må være årsgammelt, forstår du. Det lammet må være utelyte. Det lammet må være hankjønn. Alt sammen skal det være nemlig et bilde på Jesus. Så vi kan ikke bare røske med oss, hva skal vi si... Jeg blir noe lovkalt, gammel søvemor. Det skal være et år. De visste vi å følge de detaljer, og så må blodet strykes på dørstolpene, og det øverste dørtre. Ja, men vi klarer ikke å male over huet, så vi må stryke på dørstolpene. De visste at vi må gjøre akkurat sånn som Guds ord sier. Tror du de følte nøye med? Tror du de følte nøye med? De lyttet til hver detalj når de hadde landet. Så kan du si alt som har med disse ordene som ikke er tomme. De sier jo Bibelen noe om at ord om korset, det er en dårskap. For dem som går fortalt, men for oss som blir frelst.
Herregud kraft. Jeg tar med Bibelen veldig klart om at det er to grupper mennesker. Han sier oss som ble frelst, og de som går fortapt. Ja, men Jesus, du kan riske at ingen går fortapt når den svære verdensvekkelsen kommer. Så ble det jo frelste mennesker fra Nordkapp til din. Forstår du, da ble det jo over hele fra Nordpol til syd. Da ble det jo bare frelste mennesker. Han sier, de som går fortapt. Ja, men det kan ikke være så mange. Jo, det er nettopp det Jesus sier, at porten er smal og veien er trang. Porten er trang og veien er smal som fører til livet, og få er som finner det. Og porten er vi, og veien er brev som fører til fortapelse, og mange er de som finner det. Vi må tro på det Jesus sier. Det er ingen verdensvekkelse for å ødelegge det som Jesus sier. Nei. Og alle disse ordene om verdensvekkelse, det er jo det rene skjære sprøyte. Og den som enda er så barnslig og dum at han tror på det, han kan jo bare se og undersøke og si, hvor finnes de vekkelsene hen? Ja, det er sant. Jeg husker min ungdom, så hørte jeg en predikant som var her i Grimstad, jeg var veldig glad for, han var trosfrisk. Han heter Håvard Andersson, og han var fra Amerika. Han virket rundt her og der, og han kjente flere av disse kanonene. Sånn som David Duplessis, og de ser nok om det. Han sa at han var så interessert i vekkelse. I Amerika så var han ikke interessert i vekkelse. Men der var jo ingen vekkelse. Så da fikk de høre at det er i Europa vekkelse. Så reiste de til Europa. Der var ingen vekkelse. Og i Europa fikk de høre at det er i Norge vekkelsene. Ja. Jeg reiste i Norge. Det er ikke Norge, det var ingen vekkelse. I Norge så er det de store vekkelsene som vi leser om i vår religiøse blad, de er i Amerika. Så reiste de tilbake med det. Der var ingen vekkelse. Det er jo akkurat som den der lange stangen med pølsestappen som hunden døper. Den er ikke det. Men så sier han videre, i det tredje verset, klippen fullkommen er hans hjerte. Klippen, han taler om dette bibelske ordet klippen. Klippenes klippe, sang vi om her i et av sangene i møtet her. Klippenes klippe. Og klippen er et meget sterkt ord ifra det gamle testamentet. Og vi finner det igjen i det nye. At Paulus sier, for skal vi ha tid, klippen som fulgte dem var Kristus. Men i bare dette kapittelet som jeg leser fra Mose tale, så er ordet klippen nevnt 6 ganger. Det er en veldig viktig bestanddel av det frelsesbudskapet som Moses for det innehold som Moses forkynner. For klippen, det er en benevnelse. Navnet Jesus var ikke åpenbart enda. Navnet Jesus var ikke åpenbart. Men det var egenskaper i Gud som alt sammen lå i ordet klippen. Og disse egenskaper, vi kjenner det jo fra Isaias 9:6, at et barn er oss født, en sønn er oss gitt. Barnet var født, og sønnen var gitt. Den sønnen ble gitt når han stod i Jordan. Dette er min sønn. Vær så god, her har du han. Som er navnet. Så sier han, og han skal kalles under, rådgiver, veldig Gud, evig fader, fredsjuste. Siden så fikk Moses åpenbart at hans navn er Jehova Rafa, hans navn er Jehova Nissi, mitt banner, hans navn er Jehova Shamma, at Herren er der, hans navn er Jehova Shalom, hans navn er Jehova Emkadesh, hans navn er Jehova Tekinu, hans navn er, og så nevner han opp egenskapsnavn etter egenskapsnavn som finnes i Gud. Hans navn er El Shaddai. Man finner alle disse egenskapsnavnene på Gud. Men alt dette rommes i dette navnet klippen. Klippen er Kristus. Og alle disse navn og egenskaper, de passer kun på en eneste en, som vi leser om i Bibelen. Det er på Jesus Kristus og han alene. Det munner ut med ett eneste navn. For hele, i ham, sier Paulus til Kolossenserne, i ham bor hele guddommens fylde leve. Jeg er glad for at du har fått tag i den sammen. Pris det Herre. Tag i den sammen. Det er det som er så underbart. Ja da. Han sier, vet du hva han sier til Peter? Han sier, du er Kefas. Men han skal ikke bygge menighet på Peter. Men han sier, på denne klippet, da må han peke på seg selv. På denne klippet skal jeg bygge min menighet. Menigheten er bygd kun på én klippe. Og denne klippen er Jesus Kristus. Og det er denne klippen som Moses sier, nå der oppe i himmelen, nå kan dere høre jeg synger om klippen. Og det er englenes tusener, jeg synger om klippen. Og du, Mikael og Gabriel og Asael og hvem det er, jeg synger om klippen. Halleluja. Herre er Jesus.
Ja da, så du kan si, det var hundrevis av ord i Bibelen, som var tomme ord for meg, og for dere, mange. Jeg skal ikke beskylde dere for noe som helst, men det var ord i Bibelen som var tomme, som ikke ga noen mening, for de ble brukt til å tolke en ting som ikke finnes i sannheten, nemlig treenigheten. Og det ene ordet slo ihjel det andre. Og det ene ordet tåke la det andre. Så man ble virvlet inn i en tåkeeim av er han en, eller er han to, eller er han tre? Og så for sikkerhet så fant de ut at han er en i tre, og tre i en. At en pluss en pluss en er lik en. At to pluss en er lik en. En underlig, merkverdig teologisk religiøs grammatikk. Men da Gud i sin nåde førte disse tomme, religiøse frasene ut ifra vår bevissthet og åpenbarte lyset og åndens krafte feide til side alle disse tomme, treenighets frasene, plutselig så får hundrevis av ord i Bibelen en helt krystallklar betydning for seg. Og vi ser det med krystallklart blikket at alt sammen taler om den ene Gud klippen, Jesus Kristus, som hele guddommens. Og når disse tåkeordene var parkerte av åndene, så tok vi sånne ord som treenigheter og personer, guddommelige personer, de tok og hev dem rett i bosspannet der de hører i. Så har vi ord om dåpen, og nå skal jeg ikke holde på noe særlig lenge. Så har vi ord om dåpen i Jesu Kristi navn, som er tomme ord for de aller fleste religiøse kristne, også tungetalere. Det er tomme ord. De må jo ha lest det, at det er ikke én dåp i Bibelen som ikke er utført i Jesu Kristi navn. Det ble gitt befaling om at det skulle døpe på pinsen. Av mannen som hadde nøkkelknippet, som Jesus hadde gitt ham, jeg gir deg nøklene. Når han står frem med de grunnleggende sannhetene, som menigheten som ble dannet på pinsa, så sier han, enhver av dere skal omvende dere og bli døpt i denne i Jesu Kristi navn. Men de fleste overser alle disse. Det er ikke ett menneske, som du finner i Bibelen, som er døpt i tre titler, Fader, Sønn og Helligånd, for ingenting av det er navn. Det er ikke ett menneske i Bibelen som er døpt i tre titler. Ikke et menneske. Men alle uten unntak skjedde i Jesu Kristi navn. Rom, menigheten i Rom, de ble døpt i Jesu navn. Korint, de ble døpt i Jesu Kristi navn. Ikke sant? Galaterne, de ble døpt i Jesu Kristi navn. Efeserne ble døpt i Jesu Kristi navn. Kolossensene ble døpt i Jesu Kristi navn. Alle sammen, uten unntak, ble døpt i Jesu Kristi navn. Ja, men det er ikke en eneste en som er døpt i tre titler. Ikke en, ikke en. Enda Bibelen ser vi to og tre vittners ord, skal det være sagt så fast. Det er ikke ett eneste vittne i Bibelen på noen som er døpt på noen annen måte. Så disse ordene om dåpen i Jesu navn, for oss er ikke det tomme ord. Nei. Det er ikke tomme ord, vet du hvorfor? For vi er det utvalgte folk til å bære frem hans navn og tro på det. Tenk at de kan ignorere sånne ord som Jesus selv sier i Markus 16, hvor han sier at dem som tror og blir døpt skal bli frelst. Ja, du mener den som tror, og som, ja, som får den ideen at han skal bli døpt. Så den som tror og blir døpt skal bli frelst. Ja, men ikke det er noen tomme ord som ikke gjelder i vår tid? De hjalp vel i den tiden og ikke i vår tid? Vet du hva Jesus sier i Johannes 3, 36? Han sier, den som tror på sønnen, han har evig liv. Den som tror på sønnen har evig liv. Men den som ikke vil tro på sønnen, skal ikke se livet, men Guds vrede blir over. Det er ganske alvorlig. Jesus sier, den som tror og blir døpt, skal bli frelst. Så sier Jesus, den som tror på det, han skal ha evig liv. Den som ikke vil tro på det, han skal ikke se livet. Og det er jo nøyaktig hva Moses sier. Dette er ikke tomme ord, men det er ord som gir deg liv. Ja. Så sånne ord, da, vet du, alle de andre, Arians, kirkefader Arians ord, kirkefader Tertullians ord, pavenes ord, og biskopenes ord, og Luthers ord, og Pontoppidans ord, alle disse ord, det er tomme ord. Det er tomme ord, de duger ikke. De duger ikke. Men Guds ord, det står fast. Der står de utrolig fast ved. Apostlenes er. Det er ikke en eneste sted i Bibelen
så forteller at de holder fast ved noe annet enn den apostoliske undervisningen. Derfor er vi en apostolisk menighet som holder fast ved apostelens lære. Halleluja. Det er ikke tomme ord. Halleluja. Det står i åpenbaringen. Ja, det er mange steder vi kan ta, 17-18 for eksempel, hvor det står om Babylon, den store skjøge, og hennes døtre. Og jeg husker veldig godt da jeg var i pinsemenigheten, og jeg talte på den store teltkampanjen til Philadelphia og Oslo, som samlet stappfulle telt. Og skarer kom frem til formen. Og i den forbindelse så har jeg skrevet det lille bokheftet som heter Babylon, den store skjøge. Og det lå i stabler, den er på bordet, og Morgan kommer, som jeg må si har stor respekt for, hans tjeneste og forkynnelse. Han har alltid oppmuntret ord til meg og trøstet meg når det trengtes. Det trengtes ofte på den tiden. Han sa til forsamlingen, stappstufullt av mennesker. Så sier han, kanskje et par tusen mennesker, så sier han, den boka må dere alle sammen kjøpe. Babylon, den store skjøge. Det må du alle sammen kjøpe, for vi er i fare med å miste disse sannhetene og gli inn i et område som alle våre tidligere pionerer advart imot det. Det økumeniske, det kirkelige, det katolske. De holder på å snike seg inn fra alle kanter. Så de må alle kjøpe. Og de reiver vekk fra alle kanter. Og så har du, ja da, rikste herre. For det er ikke tomme ord. Det er ikke tomme ord. Når Bibelen sier, kom ut ifra henne, dere mitt folk. Men den tiden så tok alle imot det, ikke alle da, men selv lederen for Norges største menighet, pinsemenighet i Philadelphia Oslo, som satt på Barats kontor og i Barats-stolen, og lederen av forsamlingen som Barats satt der. Han anbefalte alle å tilegne seg det budskapet, imot den katolske kirken. Men da gikk jeg litt av stund. Og jeg ikke bare forkynte om Babylon, den store skjøge, der nede i mellom de syv fjell i Rom og Vatikanet. Men da jeg begynte å forkynne om hennes døtre, som det vrimler av i det religiøse Norge, da ble det plutselig ikke så populært lenger at jeg prekte om det. Du kunne godt høre om moderne nede, men når naboene var i den samme gata, var på sin samme menighet, så ble det plutselig ikke så populært lenger. Men han sier, kom ut ifra henne, dere mitt folk. Vet du hvorfor? For det er livet. Han sier, hvis dere lytter til det, så får dere livet. Hvis dere ikke lytter til det, så kommer dere til å dø under Guds dom. Men når vi ønsker å forkynne et budskap, priset Herren, priset Herren, det trengs i vår tid, og jeg skal si amen. Når han taler til Lotte i Sodoma, vet du, det er like før svovelskyer, den henger jo tjukk som en vegg over dem der oppe. Ild og svovel fra himmelen. Når den henger over dem, så sier englen til Lot, fly for ditt livssyn. Fly for ditt livssyn. Og stans ikke på hele stetten. Broder Lot, ikke se deg tilbake. Når du har forlatt den fallende kirke og menighet og vestlige liv som er der, så ikke se deg tilbake. Kona snudde litt på ørene og så tilbake, og ble en av de religiøse saltstøttene som vårt land er fulle av. Forstår du? Men det er et ord som jeg bare har prøvd å minne deg på her i kveld, og det er mange andre som ikke er og som lytter, som han sier, akt på alle de ord som jeg gjør til et vittne mot dere, byd deres barn og ta valg. For dette er ikke noe tomt ord, men det er deres liv. Og ved dette ord skal dere leve lenge i løfteslandet. Ønsker du det? Da må vi ta vare på det ordet, det har vi gjort. Og det skal vi fortsette gjøre. Det skal vi være åpen for. Og det skal vi be til Gud om at det må finne åpning i de mange hjerter som lytter til dette budskapet. Fader, takk for deg i kveld i Jesu navn. Takk for jeg får lov til å stå her. Her er det i Jesu navn at mine ord må være til behag for deg, Gud. At jeg må kunne si som Moses lytter i himmelen. At jeg må tåle den himmelske testen og forkynnelse i Jesu navn. At de sangene vi synger, at de ord som vi bringer frem, må kunne lyde i det himmelske, så vel som her på jorden. Herre, så er vi kjent med budskapet, og så er vi kjent i det himmelske.
himmelske. Halleluja. Velsign de mange som lytter til. Herre, det er noen som må ta en avgjørelse her i kveld. Der de sitter i sin stue. Der de sitter med sin kaffekoppe. Der de sitter og ser litt forskremt på hverandre. Og lurer på hva er dette for slags forkynnelse. Herre, ved det at de må ta et standpunkt i denne kvelden. At det er ordet som ikke er tomme ordet for de som er utvalgte. Men det er ordet med en mening som gir liv. Halleluja. Og jeg ber om det velsignelse. Herre, ditt mektige ord går inn i kvelden og kurerer sykdommer. La det ta det til frelse. La det ta det om sannheten om dåpet. Det er ikke tomme ordet. Det er ikke en tom dåp. Alle de andre dåpene er tomme. Men de, den dåpsamling som er utført på ditt ord i Jesu Kristi navn. Det er ikke tomme dåpsamlinger. Men det er full av mening. Og det er liv. Og de som går gjennom det, de står opp for å vandre i et nytt levnete. Jeg ber om din velsignelse over hver vanken som er her i dette huset her i kveld, i denne salen. Det er mange som er kommet her i kveld, og det er mange som lytter til i Jesu mektige navn. Amen. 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 Amen.